Hvordan var det å få besøk av statsråden? Ja, det er kjempestas at han tok seg tid til å være her i dag. Og så vi får snakke litt ved han, og han får se hva vi har gjort. Tror du du klarer å inspirere han til å dra i gang prosjekter andre steder, eller? Ja, nå sier du noe som har vært i tanken min. Men jeg har ikke fått sagt det enda. Jeg har gitt bort utstyr nå. Så det er inspirerende å være her. Det er klart, vi er på jakt etter måter å drive dette videre på, ja. Og få kontakt med en så høytstående person, og sikkert en viktig person i norsk politikk fremover, det er jeg helt sikker på, at Trygve blir, så er det en veldig viktig kontakt vi får i dag. Og vi har flere som har vært viktige i denne prosessen. Vi har kona på gården, og hvem er det vi har med oss da? Anne Guri Mevik. Vi står på kjøkkenet, og det ser ut som en nyoppussa. Det er nyoppussa, ja. Nå har vi nesten ikke flyttet inn her på ordentlig enda. Men du har holdt på med Misjon uten grenser i mange år. Og det var sånn at du var fadder for barn, var det ikke så? Jeg har vært fadder i mange år, ja, og samlet klær og julegaver. Og det begynte vel slik at jeg tok med meg mannen min på en faddertur til Romania, og det var slik dette prosjektet startet. Har du sluttet som fadder, eller fortsetter du? Nei, ja. Jeg er fadder, virkelig. Står på med det, ja. Og vi samler klær, og vi sender julegaver, og nå er det da jordbruksprosjektet.